Mange av de som var I Geiranger kan takke en mann for at de I dag I live. Geolog Christian Erkjord. Søvner du mamma? Ja, vet jeg. Det kunne jo hente at det hadde gått bedre nå. Jeg forstår hvorfor du dro fra meg. Det var ikke jeg som dro fra deg, det var du som dro fra oss. Samme styrken som I 1904. La oss si at det blir 6. 8. Det ikke dobbelt så sterkt. Det en million ganger sterkere.